Hei! I videoen her skal jeg vise dere hvordan man programmerer et reaksjonsspill på MicroBritain. Og for å demonstrere det, skal jeg få litt hjelp. Dette er Kevin. Og nå skal vi spille spillet. Da gjelder det å først trykke på restart på baksiden av MicroBritain. Da settes en tilfeldig ventetid. Og når ventetiden er over, begynner den røde ledden i midten av MicroBritain å lyse. Da gjelder det å være førstemann til å trykke på knappen sin for å vinne spillet. Sånn kommer det ferdige programmet til å se ut i blokkeditoren. Når vi skal programmere reaksjonsspillet, må vi fortelle MicroBritain hva han skal gjøre ved oppstart, hva han skal gjøre hvis knapp A trykkes, eller hvis knapp B trykkes. Først må vi sette ventetida til et tilfeldig tall, slik at det blir en overraskelse når lampa begynner å lyse. Vi vil helst at ventetida skal være tall mellom 1 og 10 sekunder, som tilsvarer mellom 1000 og 10.000 millisekunder. Vi bruker denne blokka til å finne et tilfeldig tall mellom 0 og 9000 millisekunder, og så legger vi 1000 millisekunder til det tallet for å lage ventetidsvariabelen. Deretter bruker vi blokka pause for å få mikrokontrolleren til å vente i ventetid antall millisekunder, før vi tenner lampa med x-verdi 2 og y-verdi 2. Når en av spillerne trykker inn knappen sin, vil vi at MicroBritain skal scrolle teksten A vant eller B vant over skjermen, helt til man starter spillet på nytt. Derfor lager vi to evige løkker, en under hvert av tilfellene at knapp A eller knapp B trykkes. Hvis vi nå prøver å spille dette spillet, ser vi at vi har gjort en avgjørende feil. Hvis man trykker på A eller B, registreres det som en seier, selv om lampa enda ikke lyser. Det er fordi vi alltid henter inn informasjon om A og B, og ikke bare når ventetiden er over. Det kan løses ved å innføre en variabel som heter ventetid over, og som gir verdien usann når vi starter nedtellingen, og gir verdien sann når ventetiden er over. Til slutt legger vi inn et ekstra kriterium for at A eller B skal få vinne. Ikke bare må de trykke inn knappen sin, men ventetiden må også være over. Det gjør vi ved å lage to hvis ventetid overrammer, en rundt hver av de evige løkkene som sier at A eller B har vunnet. Da er programmet ferdig, og alt som gjenstår er å trykke last ned og føre hexfila over på MicroBritain. Tusen takk for at du så på. Skriv gjerne i kommentarfeltet hvis du har noen spørsmål.